Vær hylset, flokk av hjelpere. Skal vi først være litt nysgjerrige på hvilken flokk pasientene ser på dere som? A pride of lions? A pack of wolves? A flock of sheep? Denne hilsen kommer sannsynligvis fra den andre siden. Når jeg først skal gjenoppstå, vet jeg ingen bedre flokk å komme til enn dere. Hvorfor? Fordi dere forvalter den delen av mennesket som ikke er biomasse. Dere arbeider med det mest hellige på jorden, menneskets sjel. Dere lider av det Freud kaller menneskelivet. Dere er nysgjerrige på, ja, glade i gåten menneske. Dere er humanister i koleraens tid. Jeg liker også å bli gjenfødt i denne flokken fordi dere er sosialmedisinere. Dere hjelper folk i kjelleren i livet, i utkanten av flokken. Det er de maktene herjer med som kommer til dere. Den siste glede er å komme til en modig flokk. Dere arbeider i det eksistensielle laboratorium, og i sjelens reagensrør er det mange uberegnelige reaksjoner. Det krever mot å være i et fag hvor enheten er et usikkert møte mellom et du og et jeg. Nok ros, nå tukt. Nei, ikke tukt, bønn. Første bønn. Psykisk helsevern må ikke stjele for mye av synden, ansvaret, pinen, tåleevnen, bærekraften fra folk. Dere må være som David Attenborough for sjelen. Få oss til å beundre og respektere sjelens mangfold, the beauty of differences. Andre bønn. Vokt dere for overdose biologi i psykisk helsevern. Hvis sjelen plutselig viste seg på et MR-bilde i visse biopsykomiljøer, ville mange tro det var en metastase. Menneske, ditt navn er gåte, ikke naturlov, må gjelde. Tredje bønn følger av et tankeeksperiment. Du blir født. Her er ingen andre. Du kommer til jorden. Du er ene alene. Hvem ble du da? En amøbe. Mennesket blir fellesskapt, og derfor må dere interessere dere for menneskets skapelseshistorie i samfunnet. Kom dere ut i jungelen og skap gode levekår, gode sjelekår. Fjerde bønn. Vokt dere for kroppsmedisinens overmot. Sjelen påkaller ydmykhet. Hør på Knut Hamsun, sitat. Det er vanskelig å forstå seg rett på mennesker. Hvem som er gal, hvem som er klok. Gud hjelper oss alle for å bli gjennomskuet. Femte bønn. La ikke vitenskapen eller økonomisk administrative systemer få standardisere pasienten. Fordi hver gang en diagnose lander i et menneske, oppstår en ny sykdom, formet av dette enestående menneskets personlighet, originale egenskaper, unike fortid, nåsituasjon, framtidshåp. Mennesket som underlig ettall må være den kliniske enheten i psykisk helsevern. For noen år siden fant jeg på et ordtak. Ikke vær et ettall på jorden. Bry deg om flokken din.
og folk blir glade i denne aforismen, men den er feil og farlig. Den smaker av Nordkorea. Mennesket skal ha lov til å klatre mot stjernen i Maslows pyramide. Selvrealisering. Jeg burde sagt, vær et etall på jorden, og bry deg om flokken din. Til slutt, min flokk, må jeg ikke glemme å hilse fra Albert Camus, som jeg sitter på en sky og gynger og tenker med her oppe. Camus ber meg gi dere dette bildet. Å bli født, sier Camus, er å gå utfor stupet. Vi faller, det er livet, mot avgrunnen som er døden. Så skaper Camus dette vakre, vakre bildet. Vi går sammen utfor stupet. Vi faller mot avgrunnen. Vi har bare ett å gjøre. Rekke hverandre hendene og bry oss om hverandre underveis. Det er det dere gjør.